Sometimes late at night, I lie awake and watch her sleeping. She's lost in peaceful dreams, so I turn out the lights and lay there in the dark. And the thought crosses my mind, I never wake up in the morning. Would she ever doubt the way I feel about her in my heart? If tomorrow never comes, will she know how much I love? Did I try in every way to show her every day that she's still my only one? And if my time on earth were through, and she must face this world without me, is the love I gave her in the past gonna enough to last if tomorrow never comes? Ja, da ska vi gå igenom If Tomorrow Never Comes av Garth Brooks. Och vi börjar från starten med intron här, och det är bara egentligen bara en ett par takter för sången. Vokalen kommer in då. Så det är ju detta fingerspillet som går sånt som detta. Och då kan man egentligen tänka ett G-grepp i begynnelsen, men tränger egentligen bara hålla inne tredje bond på den mörkaste strängen. För vi ska ju spela kun på den mörkaste strängen och fjärde, tredje och andra sträng i fingerspillet. Så, och det är lurt att bruka ringfinger, för det är på grund av det som kommer vidare efterpå. Men först så tar vi fingerspillet med detta grepp, och då börjar det med att spela i höger hand med tommel och ringfinger. Och de ska samtidigt. Och ringfinger ska på andra sträng och tommeln på den E-strängen, mörksträngen. Så de två samtidigt först. Och så spelar vi med pekfinger på fjärde sträng och långfinger på tredje sträng. Och så ringfinger igen på den andra strängen. Så då blir det alltså. Så det är den första. Så kommer nästa grepp, och det är då vi får bruk för pekfinger och långfinger. Så då är det lurt, hvis vi hade brukt för exempel pekfinger här på första, så måtte vi ha hoppa väldigt när vi skulle på nästa. Men siden vi brukar ringfinger, så har vi de två lediga och klara. Och det vi kan tänka på nästa, då ska vi alltså, det står 2-4, det betyder att vi ska slå an andra bond på fjärde sträng, och så ska vi slide upp till fjärde bond. Så där slår vi kun an på fjärde strängen på första tonen på den tonen, och så ska vi inte slå an på nästa. Så där brukar vi alltså långfinger i vänster hand, och så brukar vi pekfinger till att lägga ner på tredje bond på andra sträng. Så du kan egentligen tänka, hvis du känner till A-moll 7-greppet, så är det det vi brukar här då. Bara att vi flyttade två bond lysare. Så då, det som kommer efterpå är också samma grepp, bara att nu flyttar vi den ner till första och andra bånd. Och så ska vi istället för slide, så tar vi hammer-on. Det står 0H2, så då tar vi först spelar lös fjärde sträng, och så hamrar vi på hammer-on långfingern. Så det gäller att få lite kraft i långfingern så vi får god ljud. Så
Etterpå det så spiller vi andre streng. Der har vi allerede pekfingeren liggende klar. Så de to sammen så blir det altså sånn som dette. Så lander det på et G-grep til slutt på introen her. Og da kan jeg etter bare bryte akkorden sånn som dette. Pekfinger eller noen av de andre fingrene. Så hvis vi tar introen en gang til bare, så blir det sånn som dette. Og da er jo da vokalen kommer inn. Så da ligger egentlig bare det grepet å klinge i fire slag. Og så begynner man, hvis man skal synge da, så begynner man å synge på tredje slaget. Så hvis vi tar helt fra begynnelsen igjen, så får vi litt sammenheng, så blir det altså... Vokalen inn, så blir det altså 1, 2. Sometimes late at night. Så da, første grepet i verset blir da et A-mollgrep. Vanlig A-mollgrep, sånn som dette. Og da fortsetter vi med et fingerspill. Og det er litt, det er liksom ikke noe helt tydelig fingerspillmønster på denne sangen. Så vi skal gå litt tone for tone igjennom her. Så på A-moll så spiller vi først med tommelen på femte strengen, altså basstonen i A-moll. Og da bruker vi også tommel på fjerde streng. Finns andre måter å gjøre det på, men jeg tror det er anbefalt, sånn at vi tenker at tommelen tar seg av de tre dypste bassstrengene da, stort sett hele tiden. Så da kan det også være lurt at tommelen, når vi spiller den A-strengen, at den lander på strengen under, for da ligger han klar til å spille på neste tone. Så tommelen tar seg av A- og D-strengen, eller femte og fjerde streng her. Og så har vi peke, langfinger og ringfinger, som tar seg av de tre lyseste strengene. Så på A-moll så blir det altså nå først som dette. Og så skal vi ha fjerde streng. Og så tredje streng. Fortsatt holde A-mollgrepet. Men på den siste tonen så skal vi ha løse G-streng. Så da går vi litt ut av vanlige fingerspill her. Slipp opp ringfinger, så får vi en løs G-streng på slutten der. Neste grep er en D. Noe som dette, og da begynner vi med bassen. Tommelen ligger på fjerde streng. Og så spiller vi fjerde, tredje, andre. Men vi skal, før vi tar den toren på lyseste strengen, så har vi med en null, altså en løs E-streng. Og så etterpå det så legger vi på langfingeren, så vi får et helt D-grep. Ta det. Og etterpå det så er det tredje streng, andre streng og fjerde streng. Kan ta hele den takten. Sånn. Neste takt, og da har vi et grep C med G i bassen. Og det tar vi tar sånn som dette. Da tenker vi altså C-grep, andre C-grep. Men at vi har bassen som er G. Da blir den flyttet ned til en ton G som ligger på sjette strengen. Og så er det sånn at vi... Og så hold inne lillefingeren på tredje bånd på den lyseste strengen. Det kan man gjøre på når man spiller C, så kan man ha med lillefingeren der, selv om det er mest vanlig å ikke ha med den. Så kan man ha den med, for den tonen er også med i C-grepet. C-akkorden. Men så er det fingerspillmønstret her da, på
C med G-bassen. Da begynner det med sjette og andre streng samtidig. Og bruk tommel og ringfinger i høyre hånd. Der, og så har vi pekefinger på fjerde streng. Og så har vi ringfinger på den lyseste strengen og langfinger. Her kan man vurdere hvilken fingersetning man vil bruke i høyre hånd. Man kan bruke at tommelen tar seg av fjerde streng og sånn, men personlig synes er det greiest å ha at man bruker tommel på bassen på den første, og ringfinger, eller ringfinger, på andre strengen. Altså pekefinger, og så ringfinger på den lyseste, langfinger på den nest lyseste. Og så går det til et vanlig G-grep, så da er det egentlig bare å slippe opp disse to, peke og langfinger i venstre hånd, og spille andre og sjette streng samtidig. Og så er det en liten pause der det ikke skjer noe, før det går videre, så det blir altså sånn som dette hvis man tar hele takten. Videre på neste takt. Så det er en liten pause før det går til A-moll 7. Og da skal vi ta A-moll 7. Da trenger vi ikke ta hele A-moll 7-grepet. Simpel sånn. Men vi kan bare kutte fjerde strengen, for den skal vi ikke spille på. Her blir den mørkeste tonen i det grepet her, blir egentlig tredje strengen. Så da har jeg valgt å bruke tommelen på der også, på den tredje strengen. Men man kan vurdere å ikke bruke det. Bruke andre fingre. Finne noe som du passer greit for deg her. Så da begynner du med tredje streng, og da er det også tommel, og så er det andre streng, pekefinger, og så er det lyseste strengen, langfinger. Og så er det tommel igjen på tredje streng. Så skifter du til en G. Da tar vi tommelen på bassen og ringfinger, de to samtidig, og andre streng. Og så er det fjerde streng og tredje streng. Her også kommer det, spilles ikke den siste tonen, kan man si, i den takten. Så blir hele takten blir da A-moll 7 først, A til G, og en pause, og så videre. Og da fortsetter vi videre med et D-grep, vanlig D-grep, og helt vanlig fingerspill her, det er jo bare fjerde, tredje, andre og første streng. Så det er jo greit. Så er det videre til en A-moll 7, som vi kan ta sånn som dette. Vanlig A-moll sånn, mens tar vi bort ringfinger, så har vi A-moll 7. Så da begynner vi med femte og første streng samtidig. Og så fjerde, tredje og andre streng. Så går det videre til en vanlig D-grep. En vanlig fingerspill der. Fjerde, tredje, andre og første streng. Og C-grepet kommer så. Vi begynner da med femte og første streng samtidig. Tredje og andre streng etter det. Vi kan ta de to taktene, D, A-moll 7, D og C. De skiftene der. Da begynner vi med D. D, A-moll 7, D, C. Og så går det til en G. Og da spiller vi sjette, fjerde, tredje og den lyseste strengen. Deretter så har vi en hammer-on fra 0 til 2 på fjerde streng. Så det blir jo grepet her, kan vi tenke et C med G i bassen. Men vi har ikke med den dypste G-en her.
Vi begynner bare på fjerde streng. Men her kommer hele G-grepet til slutt. Og da liksom første halvdel av verset over. Og så spiller jeg akkurat det samme om igjen. Omtrent akkurat det samme, tror jeg, i hvert fall, på fingerspillet. Vi kan jo ta og spille igjennom i rolig tempo hele verset, eller i hvert fall en halvdelen av verset, så hører vi litt hvordan det går i sammenheng. Ta med intro nå da. På refrenget. Og det, da går vi mer over på litt mer rytme, så da tar vi en pause for fingerspillet. Grepene er stort sett greie her. Det begynner med G, eller det ligger jo på G fra verset, så skal det være fire slag, så det blir altså if tomorrow never comes. Så da kan jeg egentlig si at refrenget begynner med en C. Og da skal vi ligge 8 ganger på C. Og som utgangspunkt kan vi si at vi spiller på hvert slag. Så hvis slagene går sånn som dette da, 2, 3, 4, så bare slår vi på hvert slag. Det kan fungere helt fint. If tomorrow never. Går vi skifte fra C til G etter 8 ganger på C. Det er også 8 ganger på G. Så hvis man vil ha litt mer futt i rytmen, så kan man godt ta med litt slag innimellom da, og variere litt. For eksempel litt sånn som dette. Ta med litt oppoverslag. Så, men alltid nedoverslag på selve pulsslagene. Prøves her litt fram de forskjellige rytmene mellom. Mest trykk på slagene i takten. Så etter 8 ganger med G, så kommer det da 2 ganger med D. 2 ganger med A-moll 7. Og tilbake til D 2 ganger. C. Og G. Så det blir 6 ganger med G. 1, 2, 3, 4, 5, 6. For da kommer det denne oppgangen, kan man si. Han er A moll 7, G med H i bassen, C. Så da har vi A moll 7, er jo greit grep. Mens G med H i bassen, da det tar sånn som dette. Her kan du egentlig tenke G-grepet med denne ringfinger på tredje bånd på andre streng, men at vi ikke spiller på den mørkeste strengen, for da har vi nemlig H på andre bånd på femte streng. Da blir den bassen, da blir det G med H i bassen. Da får vi en fin bassoppgang der da. A-moll, G med H i bassen, og så opp til C. Det begynner helt til, det begynner jo med en G, 6 ganger på G. Så da har vi bassen der, G, A-moll 7, H med G, nei, G med H i bassen, og C.
Så det skiftes ganske fort på disse grepene A-mål 7 og G-mål i bassen. Så det kan man kanskje øve litt ekstra på hvis det blir litt utfordrende. Men altså 6 ganger på G først. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så A-mål 7, G-mål i bassen og C. Og da skal det være 7 ganger med C før det kommer til en D. Bare en gang på D før det skifter til E-mål 7. Og E-mål 7 tar vi sånn som dette her. Da har vi en vanlig E-mål, men at vi legger på tredje bånd på den andre strengen. Jeg liker å bruke lillefinger der, men man kan også bruke ringfinger. 3 ganger på E-mål 7. Og så en gang på H-mål 7. Og den synes jeg er best å ta som bare grep. Og da tenker vi egentlig dette er A-mål 7-grepet. Som jeg har her. Flytter det to bånd opp. Og så legger på pekefingeren sånn at det blir en bare. Så spiller vi på de 5 lyseste strengene. Hvis ikke du er vant med bare, så kan jo det være vanskelig å få skiftet det fort nok til H-mål 7. Det er ikke verre at man bare kan hoppe over det grepet da, hvis det blir veldig krongelig å ta. Men det er en gang på H-mål 7. Og så går det til E-mål. Og da kan man egentlig at den bare får klinge. At man slår en gang, og at den klinger da i 4 slag. En gang på den, ja, og så lander det på D, 4 ganger på D. 1, 2, 3, 4, og 2 ganger på G. 1, 2. Og så har vi egentlig altså det samme som på introen da. Så vi spiller ikke to ganger, slår ikke 2 ganger på G, men vi tar samme som intro, så vi har dette fingerspillet. Og så begynner vi egentlig med en nytt vers og refreng videre etter det. Men vi kan til slutt nå bare ta refrenget også i rolig tempo. Så da begynner vi egentlig med G. Spiller 4 ganger på G. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3,